Tror vi fortsetter å be meg sammen. Kjære Jesus, vi har lyst til å be om at det kunne bli sånn at vi kunne få lytte til ditt ord. At du kunne ta oss med opp på det fjellet og vise hvem du er. At du måtte avsløre ting i livet vårt som ikke er så bra. Kalle oss tilbake til deg. Amen. I den første timen i stad så talte vi en del om det som jeg tror i hvert fall er hovedpoenget i denne boka som heter Forkynneren. Vi talte om kong Salomo, ikke sant? Om han som var veldig klok, veldig rik og hadde mange koner. Vi talte om hvordan han trodde at jakten på lykken, det var det som var meningen med livet, før han kanskje forsto at alt det strevet, det var meningsløst og forgjeves. Og så er målet både for min del, også for Guds del og for Bibelens del, at du skal forstå litt av det som kongen først forstod på slutten av livet. Og tenk, da er du på en måte klokere enn kong Salomo. Når du oppdager at jakten på lykken, det er ikke det som er meningen med livet. Du skal leve sammen med Gud som en tilgitt synder. Og så er det det som er hovedpoenget i den rare, litt underlige boka i Det gamle testamentet. Men i denne boka så finner vi også mange andre poeng. Det er mye livsvisdom, og det er mye gullkorn i denne boka. Det sto det, forkynneren var ikke bare vis, han ga også folket kunnskap. Han grunnet og gransket og formet mange ordspråk. Og forkynneren la vind på å finne gode ord og vendinger og skrev ned det som er rett og sant. Og det er veldig mye visdom i denne boka. Mange spennende vers, mange morsomme nesten formuleringer. Så du må gjerne lese den selv senere. Men jeg tenkte det at med denne andre delen kunne ta fram noen av disse gullkornene litt sånn tilfeldig i rekkefølge. Og så er det noen kloke råd som du kan ta med deg i livet. Litt visdom ifra en som har brukt mye tid på å tenke, og så er det også først og fremst visdom ifra Gud. Og det er jo spesielt da, at du som får lov til å tro på Jesus, du er tilgitt. Du har fred med Gud. Du trenger ikke å prestere noe som helst for å bli godtatt av Gud, men så har du kanskje også samtidig et ønske om å leve sånn som Gud vil. Du vil ære han med ditt liv. Og så lurer du kanskje på hvordan skal, vil Gud at jeg skal leve livet mitt? Ja, noen av de svarene det finner vi i denne boka. Vi skal begynne med et vers som handler om bønn. For det står sånn, «Vær ikke for snar med munnen, og la ikke hjertet forhaste seg når du vil tale et ord for Guds ansikt. For Gud er i himmelen, og du på jorden. La derfor dine ord være få.» Kanskje litt rart å stanse for et vers som sier at du skal be med få ord. For du er ofte vant med å tenke at jeg må be masse til Gud. Det handler ikke om at du skal be mindre til Gud heller, men det handler litt om hvordan du kan tenke når du ber. Det handler om Guds frykt, som jeg kaller det for. Det handler om å ha den tanken i hodet at Gud, han er ikke som en vanlig venn eller en vanlig kamerat. Gud er ikke et menneske. Gud er rett og slett Gud. En allmektig, hellig Gud. Og det er en god påminnelse om at når du ber, så sitter du ikke bare der og pludrer med deg selv. Og prater til deg selv. Du snakker ikke bare høyt. Du har faktisk tatt kontakt med den allmektige Gud. Og det er et under at du hele tatt får lov til å be. Det er et under at Gud lover at han skal lytte til deg. Og det er faktisk en av grunnene til at den tilgitte synderen er salig. For han kan tenke på at Gud bøyd sitt øre ned til meg. Jesus har tilgitt meg all min synd og skapt fred med Gud. Salomo han fikk høre, Gud sa, be om hva du vil, og jeg skal gi deg det. Men vet du, Gud han sier det samme til deg som han sa til Salomo.
Så du trenger liksom ikke gå rundt og gnikke på alle oljelamper du ser for å få fram en ånd liksom, ikke sant, som skal gi deg tre ønsker her i livet. For du har en allmektig Gud som sier, be om hva du vil, og jeg skal gi deg det. Men så står det altså, som jeg leste, for Gud er i himmelen og du på jorden, da derfor dine ord være få. Det betyr ikke at du skal være redd for å be. Du skal ikke være redd for å dele dine innerste tanker. Du skal ikke være redd for at det kommer liksom litt sånn i hulter til bulter og ikke helt gir mening. Du skal ikke være redd for å be de samme bønnene om igjen så mange ganger som du har gjort før. Men du skal tenke på det, at når du ber, så er det faktisk himmelens og jordens skaper som lytter til deg. Det er han som kom til jord for å gi sitt liv, for å frelse deg. Det er han som lytter. Han som har all makt i himmel og på jord. Det er han du taler til når du ber. Derfor så skal du tenke og la dine ord være få på den måten. For Hynners bok handler naturlig nok mye om ditt forhold til penger og rikdom. For Salomo, han var jo veldig rik, og han kjente godt til hva det ville si å være rik. Og vi leste i forrige time at det stod sånn, den som er glad i penger blir aldri mett på penger. Og den som elsker rikdom får aldri vinning nok. Men også dette er forgjeves. Jo større eiendom, jo flere skal leve den. Og så står det som jeg synes i hvert fall er litt morsomt. Hvilken fordel gir det eieren annet enn at han får mer å se på? Og jeg tror det er nyttig å tenke gjennom hvorfor har vi lyst på så mange ting? Hvorfor må vi ha et stort hus og hytte på fjellet eller med sjøen? Hvorfor skal vi arbeide så mye bare for å få råd til en ny og litt fancy bil? Hva er egentlig poenget? Det er sånn som forkynneren sier, du får jo egentlig bare mer å se på. Er det virkelig verdt å bruke hele livet sitt og streve så mye for det? Et par uker siden så hørte jeg et intervju med en mann som mente det at vi har blitt alt for opptatt med jobben vår og pengene våre i dagens samfunn. Han var ingen kristen, men han sa en ting som jeg synes var en spennende tanke. For han sa det at penger gjør deg ikke lykkelig. Penger gjør deg travel. Og det har jeg tenkt litt på. For samme dagen, samme kvelden som jeg hørte det intervjuet med en mann, så hadde jeg akkurat snakket med noen som klagde sånn over at livet er blitt så travelt. Jeg har ikke lenger tid til å snakke med folk som jeg møter. Hvorfor er det blitt sånn? Hvorfor har jeg det så travelt? Og så lurer jeg på, kan det være pengene sin skyld? Du tror kanskje det om du vinner 1 million i lotto, eller 20 millioner i lotto som du vinner nå for tiden, eller får en skikkelig godt betalt jobb, ja, da skal du bli lykkelig. Men hva er det som skjer når du får mye penger? Jo, du kjøper ting. Og så reiser du på ferie, og så blir du med i mange fritidsaktiviteter, og så begynner du å abonnere på alle strømmetjenestene på nettet. Og så får du stadig nye interesser, kjøper deg nytt kamera kanskje, ny mobil, ny båt, campingvogn etter hvert. Og til slutt så har du fått så mye som du må bruke fritiden din på, at du blir travel. Og jeg tror det er en av djevelens største løgner i dag. Han tar dem opp på fjellet sitt, som jeg talte om i sted. Og så viser han at alt dette trenger du for å være lykkelig. Du må ha det. Men du blir ikke lykkelig. Du blir travel. Og selv om du skulle være lykkelig i din travelhet, så har djevelen likevel lykkes, for han har fått blikket ditt bort ifra det fjellet som Jesus ville at du skulle stå på. Vi kaller det vel ofte for materialisme, og vi er sterkt preget av det alle sammen, mye mer enn vi tror. Og jeg tror vi har et stort ansvar egentlig for å være medmennesker. Jeg vet ikke hvordan det er, men jeg håper og tror at de fleste av dere er avholdsmennesker, at de ikke drikker alkohol. Men jeg vet ikke. Men det er sånn at det er et veldig viktig argument
for å ikke drikke, det var hensyn til dine medmennesker. Og selv om du skulle greie selv å være måteholden, så er det slett ikke sikkert at dine venner greier det. Så er det så mye enklere å ta et tydelig standpunkt. Mye mer hjelp i det, både for deg selv og for de mennesker som du møter. Og så har jeg tenkt at det samme gjelder egentlig materialisme, ditt forhold til penger, jakten på lykken gjennom ting. Det er mange mennesker som ser hva du gjør. Mange mennesker som har deg som et forbilde, kanskje, og som ønsker å gjøre akkurat sånn som deg. Og en ting å tenke over er egentlig hva snakker vi med hverandre om. For det å snakke om alt som vi har lyst på, så oppildner vi hverandre. Vi går på en måte på fjelltur sammen, opp til det fjellet hvor djevelen viser deg alt som du må ha for å være lykkelig. Du drar det med deg opp på fjellet. For øyeblikket så er det mange av mine kollegaer på jobben i papirfly som går og venter på et dataspill som heter Red Dead Redemption 2. Og det kan være du også venter på det. Ryktene sier det skal være tidenes dataspill. Største som har lagt noen gang. Og jeg merker når vi snakker om det på jobben at jeg vokser spenningen i meg og lysten jeg vil ha det spillet. Så jeg ligger våken om netten jeg og finner en tenker på en måte jeg kan lure kona mi på å få kjøpt meg en PlayStation. Og så må jeg for alt i verden unngå at hun skal oppdage at det er et skytespill som jeg har lyst på. Det vil aldri gå bra. Det er ikke første gangen jeg har hatt det sånn. Kanskje du opplevde det du har, og lest eller snakket om et eller annet sammen med vennene dine, og så kjenner du at du får så lyst på den tingen. Noe som du egentlig ikke har brydd deg om før, men så kan du ikke slutte å tenke på det. Kanskje du ser på sånne unboxing-videoer på YouTube, og så føler du kanskje at du må ha den tingen. Kanskje du er på nettbutikken og legger det liksom i handlekurven og leker litt med bestillknappen, ikke sant? Koselig. Skal jeg tørre å trykke i dag? Om du etter hvert har bestilt pakken, så så har de sendt i posten, ikke sant? Og så følger du pakkesporingen hele tiden. Ja, sånn har jeg det i hvert fall. Og så tenker jeg, vi må stanse litt opp, ikke sant? Tenker jeg, hva var det vi leste? Hvilken fordel gir det eieren annet enn han får mer å se på? Enda mer alvorlig er å tenke på at Jesus sier det hjertet er fullt av, det sier munnen. Og hvis jeg bare går rundt og snakker om ting hele tiden, så er det kanskje det som hjertet mitt egentlig er fullt av. Alle tingene. Tenk om jeg heller kunne oppildne hverandre med å snakke om åndelige ting i stedet for. Tenk om jeg heller dro hverandre opp på fjelltur på det fjellet der Jesus ville vise deg. Kunne snakke sammen om hvor flott det vil bli i himmelen. Kunne snakke sammen om hvor stort det er at Jesus han har tilgitt meg i dag også. Jeg våknet opp i dag tidlig, så var all min synden var utslettet. Tenk om vi kunne snakke om hvor herlig at Gud har lagt ferdige gjerninger for deg i dag. Du kan få være hans tjener. Og jeg kan få lov til å be til Gud om alle ting. Og så drar vi hverandre opp på det andre fjellet i stedet for. Et annet råd i denne boka, det står slik i kapittel 7 og kapittel 10. Vær ikke for snart å bli sint, for sinne bor i dårens bryst. Og så står det, om herskeren blir harm på deg, forlat ikke din plass, sinnsro kan avverge store feiltrinn. Den stund siden jeg så rødt. Det kan være du har opplevd det. Det skjer et eller annet som kanskje litt plutselig overvelder deg av sinne. Noen som sier noe frekt til deg, eller noen som gjør noe veldig urettferdig mot deg, trykker på en knapp, og så eksploderer det. Jeg husker fortsatt den følelsen jeg fikk et par ganger på barneskolen, hvor jeg ble så sint at jeg greide ikke å la være, og så endte jeg i slåsskamper, rett og slett.
Jeg vet ikke om du kan se for deg meg i en slåsskamp. Jeg tror egentlig ikke du hadde blitt så veldig skremt, men likevel, jeg ble skremt av meg selv. Jeg husker hvor vondt det på en måte var, hvor skremt jeg ble når jeg mistet kontrollen. Neven plutselig kom, ikke sant? Greide ikke å la være. I voksen alder så hender det fortsatt at det kan boble litt over, men jeg har ikke vært i slagsmål de siste 28 årene i hvert fall. Men selv om det var veldig nærme på jobben en gang, det var et møte der jeg ble så sint at jeg bare måtte reise meg og gå ut og puste dypt. Jeg kunne ikke være der lenger. Men det hender jo fortsatt at det bobler over. At man sier ting på en slemmere, ondere måte enn han hadde tenkt. Blir irritert og vil slå tilbake, og så vet man kan liksom ikke slå med knyttneven med hendene, men så slår man med ondskapsfulle ord. Sinnsro kan avverge store feiltrin. Jeg har ikke tenkt å reklamere for yoga og sånne ting, absolutt ikke, men jeg tror du kan øve deg på å telle til 10. Trekke deg litt unna når alle helst vil gå til angrep. Tenk på Jesus når du merker at det begynner å boble på innsida. For det står jo sånn i Hebreerbrevet. Tenk på han som holdt ut en slik motstand fra syndere, så dere ikke blir trette og motløse. Og så vet man at ofte så er det jo bare en misforståelse, ikke kanskje? Kanskje du egentlig var litt trøtt, kanskje du hadde spist for lite, eller var stresset for et eller annet, og så går det bare utover en uskyldig liten pøbel som plager deg. Det var helt unødvendig. Så står det sånn, bry deg heller ikke om alt det som folk sier, ellers må du kanskje høre at din slave forbanner deg. Og så står det, du vet jo i ditt hjerte at også du mange gang har forbannet andre. Jeg tror ikke det er så mange av dere som har slaver, håper ikke det i hvert fall. Men likevel så er det et vers som er mye mer aktuelt enn noen gang. Før i tida så måtte du ofte være til stede for å høre at folk snakket bak din rygg eller baktalte deg. Og du fikk ikke med deg så mye. Men nå så blir det jo veldig fort offentlig. Lagt ut på nettet en eller annen kommentar om deg. Og så får du lese hva folk har sagt om deg. Og det er veldig kjipt, for folk sier så mye dumt. Og vi snakker om hverandre hele tiden, og det er mange som snakker dårlig om deg, det kan du være sikker på. Det trenger du egentlig ikke å gå og lure på, for det er ikke til å unngå. De tar tak i en av dine dårlige egenskaper som du har, og så overdriver du den og karikerer den, og så skjer det hele tiden. Derfor er det bare best å prøve å unngå å bry seg om hva folk mener om deg. Og så minner jeg forkynneren på, du vet jo selv at i ditt hjerte så har du også mange gang forbannet andre. Skal man være ærlig så har vel du også snakket dårlig, til og med om dine beste venner. Så står det her et litt sånn, det er et ganske stort tema i forkynnerens bok egentlig, som jeg bare toucher litt innom. For han, Salomo, han undrer seg. En synder kan i mange år gjøre ondt, og Gud lar ham likevel leve lenge. Han undrer seg over de som lever i synd, og de som lever på en sånn måte at de kanskje håner Gud med sitt liv. Og så lurer han på hvordan kan de tilsynelatende leve et fint liv. Hvorfor gjør ikke Gud noe med det? Og det samme finner vi mange steder i Bibelen. Hvorfor er de lykkelige, de som gjør synd? Hvorfor får de liksom ikke noen konsekvenser for livet? Så tenker du kanskje, ja, men jeg prøver jo liksom å leve et liv der jeg prøver å følge Guds bud og så godt jeg kan. Jeg burde bli velsignet og lykkelig. Men de som ikke bryr seg om noen ting og liksom bare peiser på, de burde jo virkelig bli straffet av Gud. Hvorfor skjer ikke det? Så kan du også høre det fra en annen vinkel, for det er mange folk som ønsker å være kristne, og kanskje har
vært kristen store deler av livet, men så velger de å leve i en landshund. Om det da skulle komme noen og så påpeke det og si det at sånn som du lever i dag, så kan du egentlig ikke kalle kristen lenger. Ja, da blir det ofte månlyst. Og så sier de det, ja, men jeg er jo lykkelig. Det kan jo ikke være noe galt da. Du kan ikke komme her og så ta fra deg min lykke. Jeg har det jo godt. Jeg er glad. Kom ikke her og si at det er synd. Jeg føler rett i mitt hjerte. I forrige time så avsluttet jeg med å sa det at du med stor frimodighet kan gjøre det som du synes er gøy. Du kan bruke lykken som et slags kompass i livet. Men av og til så kommer jakten på lykken på kollisjonskurs med Guds bud. Og det er ikke så veldig lett. Det tror jeg er noe av det mest krevende i livet. Jeg tror det er vanskeligere enn om du fikk matteeksamen utlevert på tysk, rett og slett. Det er mange som strever med den vanskelige oppgaven. Skal jeg velge lykken, eller skal jeg velge å følge Guds bud? Kanskje særlig de som er oppvokst i en kristen heim, fått en kristen oppdragelse, og du vet innerst inne hva som er rett og hva som er galt, og så kjenner du kanskje på en dårlig samvittighet av og til om du gjør noe som du vet er imot det som Gud vil. Men etter hvert så vokser du til, og så kjenner du på fristelsen til mange ulike synder. Og i starten så våger du kanskje ut i et eller annet, og så er du litt nervøs for at nå kommer verden til å falle sammen. Det kan koste mye å gjøre et opprør med foreldrene, for eksempel. Og så er det mange som er redde, hva vil Gud straffe meg? Så våger de seg ut i en synd, og så skjer det ikke noe. Livet forandrer seg ikke. Det fortsetter som vanlig. Du kan til og med leve et godt og et lykkelig liv. I begynnelsen så har du kanskje litt dårlig samvittighet, men etter hvert så forsvinner den også, så tenker du ikke noe mer over det. Det kan være ting som samboerskap, homofilt samliv, festing, drikking, lysten etter penger, grådighet, baktalelse og så videre. Ja, men jeg vet jo om at det er mennesker som har gjort skrekkelige ting, straffbare ting, altså som voldtekt og til med drap, og de har kommet seg unna med det. Det kom ingen stemme ifra himmelen. Det sto ingen engel med et flammende sverd foran de. Det er ingen som vekker de på natten plutselig og krever regnskap for det som de har gjort. Det skjer ingen ulykker og vonde ting. Tvert imot så opplever de fleste syndere det at egentlig så går alt helt greit. Jeg tror det finnes mange lykkelige syndere. Forkynneren undrer seg, det er noe meningsløst som hender på jorden. Noen rettferdige får hva de urettferdige fortjener, og noen urettferdige får hva de rettferdige fortjener. Og det kan man undre oss over, men det som har blitt alvorlig for meg å tenke på, det er at mange tenker at så lenge jeg er lykkelig, så er alt greit. Så tenker de kanskje at om jeg lever feil med livet mitt, så vil jeg få et tydelig signal fra Gud. Han vil stanse meg opp på en eller annen måte. Men det er ikke sikkert. For Gud, han har gitt deg en ting. Han har gitt deg ordet sitt. Han har gitt deg kartet som jeg talte om i forrige time, som forklarer deg hvilke veier du skal gå på, og hvilke veier du skal holde unna. Han har tegnet opp for deg hva som er rett og hva som er galt. Og derfor så skal du lytte til Guds ord, ikke til hjertet når det gjelder slike ting. Men samtidig skal du nyte de gode dagene i livet ditt. Du skal være for lykkelig som du vil med god samvittighet. Det er jo ikke det det handler om. Men av og til så er du nødt til å justere kursen. Jeg lyste min igjennom, den som har sønnen har livet, men den som ikke har Guds sønn har ikke livet. Og dette er skrevet til dere for at dere skal vite at dere har evig liv. Dere som tror på Guds sønns navn.
Og så leste vi, salig de som har fått sine lovbrudd tilgitt og sine syndere skjult. Salig det mennesket som Herren ikke tilregner synd. Og så det en konklusjon på det som står i forkynnerens bok. Der står det sånn. Dette er summen av alt du har hørt. Frykt Gud og hold hans bud. Dette gjelder for alle mennesker, for Gud skal dømme hver gjerning. Holde dom over alt som er skjult, enten det er godt eller ondt. Ja, kjære Herre Jesus, jeg har lyst til å be om at du må veilede oss i livet vårt gjennom ditt ord. At du må gi oss et lydhørt hjerte som du ga kong Salomo. Og en villig ånd som lar seg lede og gå på dine veier. Og så ber jeg deg om at vi må få hjelp til å nyte alle de gode dagene som kommer imot oss. Men at vi ikke må bruke lykken som en pekepinn på om vi lever sammen med deg, eller ikke sammen med deg. Der må vi bare bruke Guds ord. Der må vi holde oss til korset. Så jeg har lyst til å be for alle de menneskene som lever uten karte, uten mål og mening i denne verden. Og måtte du bruke oss, Jesus, til å vitne om deg. Til å dra mennesker opp på det fjellet, hvor de kan få se hvor stor og vakker du er. Må du hjelpe oss, Jesus, i daglige. Vi har så lyst på så mange ting, og de drar oss bort ifra deg. Kan du hjelpe oss til å at i stedet for at vi blir så opptatt av det, at vi kunne bli mer opptatt av deg igjen. Amen.